Når han går, alle snur og ser på han. Løye det, så stilig som han er. Skjønner godt at alle respekterer han. Har en humor som får alle til å le. Og mennesker noterer flittig ned for å lære humor av en proff. Men det er ikke lett å skrive når man ler i et sett. Morten Ram, en gøyal mann. Hele byen kjenner han. Han så lever ta østers og champagne. Yeah. Hvor han kommer fra vet alle mann. Erik Ram, år har gått siden Morten Ram var liten mann. Var et skjermtroll både dag og natt. Kvinner har alltid blitt charmert av han. Det er en av mange kvaliteter han har hatt og fortsatt har. Og damer går og venter spent på at de får kanskje en liten hyggestund med Ram. Den køen er lang, selv om han tar tre på en gang. Morten Ram, en fyrig mann. Så god elsker som det går an. Og ikke vær sted og trøla for en mann. Hvor han kommer fra, vet alle mann. Hei, det er Ram. Når han går, da går alle etter han. Og spanderer øl om og om igjen. Og alle vet at Atle Antonsen, han digger Ram. På Tufte sier Morten, du er min beste venn. Kan jeg få fred, kan dere prøve å kutte ned. Slutt å si hvor kul jeg er. Bare kødda, bare fortsett med å snakke om det. Morten Ram, en stilig mann. Snill og klok og interessant. Kan han være i stand til å gå på vann? Hvem er best og mest komplette mann? Morten Ram.